Ok, spill med! Kom igjen! Ok, det gjør vondt. Ja, det gjør vondt. Ja, det gjør vondt. Fy faen, det gjør vondt. Nå er det... Fy faen, det gjør vondt. Faen, det gjorde det. Nå er det smertet opp til deg. Eller han er alt beinhel. Det var litt tøyt. Ja, det var jævlig tøyt.